Kødda, hallo alle sammen. Og velkommen tilbake til Smiles Gaming. Ok, denne videoen har jeg gledet meg til å lage, faktisk. For det er en ting som har irritert meg så i det siste. Det er det at YouTube Demonetize is back! Kan vi kjøre en sånn der hurra-greie? Hurra for at de fjerner pengene for alle videoene mine. Men, som sagt, det er ikke pengene som er problemet. Problemet er det at når videoene blir demonetized, så blir de ikke vist frem. Hvis du sitter og ser på en video, så er det jo videoer på siden av den videoen. Hvis dere skjønner hva jeg mener i hvert fall. Og da kommer de aldri opp, så de får jo ingen views. Og det meste av den spillexpo-videoen min måtte selvfølgelig være en av de videoene som det skjedde med. Så jeg er himla glad nå. Jeg håper dere kan se det på meg. YouTube! Så jeg sendte en Twitter-melding til YouTube. Dette var faktisk helt real. Jeg sendte en Twitter-melding. What the fuck is my, all of my, like half my channel getting demonetized? Og vet du hva de svarte? We are looking into the problem right now. Please make sure to update us on the case in matter. YouTube! Kan jeg ikke vite hva som skjer? Please, hallo, det er jo deres nettside. For å si det sånn, hvis jeg hadde laget en nettside og plutselig halve YouTube hadde bare kollapset, eller halve nettsiden min hadde kollapset helt, så tror jeg hadde visst hva som var galt. Men i hvert fall, det ser jo ikke ut som det vil ha oss på denne nettsiden. Så jeg tenker hvis denne videoen får 200 likes, så lager jeg min egen nettside hvor folk kan begynne å poste videoer. Som skal hete... Jeg vet ikke hva den skal hete. Kom med forslag i kommentarfeltet, for jeg vet faktisk hvordan man lager sin egen nettside. Tenk på det. Smiley for life. Dab dab. Men gutta... YouTube altså. Jeg vet ikke hva de driver med sånn egentlig. For det at... Det var jo ikke den nyeste videoen min, den ble jo demonetized, jeg skjønner jo litt det med det da. Åh nei, det er hasje-videoen! Åh nei! Åh nei, da kan ikke vi reklamere for han. Vi cola, nei. Cola kan ikke reklamere for en sånn klar reklame. De kan bare reklamere for tragedier. De kan bare reklamere for å få vondt i tennene. For det er jo det eneste de gjør, det er jo like usen som... Ok, det er ikke like usen som weed. Jeg vet ikke hva jeg snakker om. Åh, men det var jo bare tull. Det er jo bare tull, gutta. Skjønner dere det ikke? YouTube, jenter også. Unnskyld for dere 12% av jenter som ser på videoene mine. Jeg sier alltid gutta, det er sånn jeg... 200 likes, så lager jeg min egen nettside. Hurra for Smiley, som skal redde dagen igjen. YouTube Norge skal bli reddet. Dette var bare en liten rant. Jeg tror jeg skal få streamt litt i morgen når jeg kommer hjem fra skolen. Jeg har hatt sykt mye å gjøre i de siste dagene. Jeg har hatt tyskprøve, jeg har hatt presentasjon, jeg har hatt... Eller det er tyskprøve i morgen, jeg ønsker meg lykke til. Jeg har hatt matteprøve, jeg har hatt medieprøve denne uka, alt sammen. Åh, jeg vet ikke hvordan det gikk, men det gikk ikke bra på noe av det. Jeg gleder meg til å slappe av i helgen med mye YouTube. Og til vinterferien spesielt, da skal jeg faktisk grinde på YouTube ordentlig. Men det var alt jeg hadde lyst til å si. Hvis dere synes YouTube er like retarded som meg, slenger jeg en like, kommenter, abonner, snakkes vi igjen i neste video. Smiley! Ut!